Misforholdet mellom hva ulike rødgrønne representanter gjennom denne debatten har beskrevet som Høyres politikk, og hva velgerne oppfatter å være Høyres rent faktiske politikk, har økt ytterligere, om det er mulig. Det må være en litt trist situasjon at man fra rødgrønt hold er nødt til å karikere Høyres politikk for å skape noenlunde engasjement rundt sin egen. Fremfor å ta Høyres utfordring om å skape trygghet gjennom kunnskap og konkurransekraft, så henfaller man til noen sånne små nisjedebatter som sikkert er morsomt på debattcamp hos rødgrønne ungdomspartier, men som ikke tar utgangspunkt i de debattene som Erna Solberg og Høyre har prøvd å reise. Å ta i bruk alle gode krefter, det er en utrolig viktig del av den norske modellen som mange representanter har vært innom. Men hvor er Høyre som har politikken? Turnursforsøk i Bergen til beste for ansatte og de menneskene som er prisgitt at andre tar vare på dem. Det er respekt for det enkelte mennesket, og det er fellesskap og kvalitet i omsorg i praksis. Å sørge for at bedrifter får mulighet til å ansette flere, eller kanskje rent faktisk overleve ved å fjerne formuesskatten, det er et bidrag til mer fellesskap, den norske modellen, og til at mennesker beholder eller får en jobb. Å snu opp ned på et skolesystem hvor spesialundervisningen, i motsetning til i Finland, kommer inn alt for sent og for lite, og skaffe flere dyktige lærere, og ikke minst beholde dem via mer etter- og videreutdanning, sånn at de blir i stand til å gi elever den utdanningen fortjener. Ja, det er å ha respekt for dem som trenger det mest, som ikke nødvendigvis har et ressurssterkt hjem, som kan avbøte manglene som skolen har. Fellesskap er altså ikke noe som defineres av om politikere først har tatt inn noen skattekroner, og så bevilget videre over offentlige budsjetter eller vedtatt lover. Ekte fellesskap er når mennesker sammen med andre har et liv de føler er godt å leve, og har overskudd og evne til å dele det med andre. Da har vi et velferdssamfunn, og ikke bare en velferdsstat. Det har vi i mange år på mange måter hatt i Norge, men det forutsetter en balanse mellom hvor det offentlige griper inn, og den enkeltes bestemmelsesrett og muligheten til å ta ansvar. Kunnskap, kvalitet og konkurransekraft har også en direkte betydning for justispolitikken. For norske fengsler er altså fulle av mennesker som enten har falt igjennom i skolesystemet, som ikke har fått nok kvalifisert hjelp i helsevesenet, og som helt sikkert ville ha ønsket seg en jobb som kunne ha blitt skapt ved å gjøre det lettere å etablere seg og drive bedrifter. I tillegg så har evnen til å skape en direkte betydning for mengden kriminalitet på annet vis. I de landene som sliter med finanskrise, så ser man at man både kutter i viktige sosiale tiltak, samtidig som også politiet mister ressurser, på grunn av at man skal saldere budsjettene. Det kan det bli dyrebare erfaringer av. Desto mer bekymringsfullt er det at et rikt land som Norge allerede nå har altså et politi som er nødt til å saldere IKT-investeringer mot nyansettelser, hvor mørketallene for vinningskriminalitet er økende fordi folk er i ferd med å miste tillit til at politiet i det hele tatt evner å gjøre noe med det de oppfatter som alvorlig, hvor man på få år har nærmest halvert politihelikopterberedskapen i perioder, hvor vi ser en voldtektsbølge som gjør at flere og flere jenter blir redde, og hvor altså Hells Angels manglende skjenketillatelse må bli sett gjennom fingrene med fordi at man ikke hadde ressurser til å ta det på alvor. 22. juli-kommisjonen skal si sitt, men mye tyder jo også på at vår beredskap ikke holdt mål, og at det måtte en katastrofe til at det skulle bli oppmerksomhet nok om beredskapsnivået vårt. Derfor håper Høyre at justisbudsjettet som legges frem blir behandlet på en helt annen måte enn det har blitt de siste 6 årene, med en åpen dialog med Stortinget, hvor alt ikke har hamret i sten på forhånd og bankes gjennom. Helt til slutt så har jeg lyst til å understreke det som kollega Søreide Eriksen sa i forhold til den jobben som gjøres i og utenfor EU i forhold til å bekjempe finanskrisen. En ting er at man er mot norsk EU-medlemskap, men jeg må ærlig talt si at deler av det som er blitt fremført av rødgrønne med Senterpartiet i spissen her, det synes jeg har vært direkte ekkelt å se på. Det er altså sånn at en del krefter man helst ikke vil assosiere seg med, har til forveksling ganske like holdninger til EU som system. Jeg synes ærlig talt vi skylder de landene som gjør alt de kan innenfor EU-systemet for å skape en trygghet for seg og sine borgere, en langt mer raus holdning enn det jeg synes spesielt Senterpartiet fremviste i dag. For deler av de argumentasjonene som har kommet, var direkte motbydelig å være vitne til.